Ja, jeg sitter her på Petersplassen i Roma og spiller keyboard. Og det er jo en veldig spesiell opplevelse, men nå er jeg ikke her i Roma da. Jeg er i Norge, sitter foran en skjerm, en grønn skjerm, så jeg kan legge inn et bilde av Petersplassen bak meg. Men jeg har vært på Petersplassen for en tid tilbake. Og jeg kan bare si det er en kjempeopplevelse, en enorm opplevelse. Alt du har sett av bilder av Petersplassen, Peterskirken, sett på film, det kommer ikke opp mot det å være her. Det er en fantastisk plass. Dimensjonene er så enorme. Kirken er så stor at den ruver. Og det som er det veldig spesielle med denne kirken er at den er bygd over to personer. Den ene var Paulus. Gjennom Paulus, han vant statua av Paulus her på plassen også. Paulus var den kalt hedningens apostel. Han var først og fremst var han en apostel overfor Rom. Det var Romemenigheten som var Paulus storverk, der han skrev sitt største brev, Rombrevet. Og han kalte sine elskede brødre også. Og denne kirken, den har sine aner tilbake til Paulus. Nå var det ikke noe snille med Paulus i Rom. Styresmaktene. De tok livet av ham og hodet av ham under Neros forfølgelse. Jeg vet ikke hvem som gjorde det, men det var på den tiden. Romerne likte ikke jøder. Det var helt klart. De okkuperte jødeland på Paulus og Jesu tid. Og de rakket ned på jødene hele tiden, fordi at jødene ville ikke bøye seg under det romerske reglementet, og det gikk ut på det at du skulle bøye deg for bildet av keiseren, eller for keiseren selv. Men det var for jødene var det avgudsdyrkelse, det ville ikke gjøre. Derfor så ble det drept i mengder. På Jesu tid, det var ikke bare Jesus som ble drept, det var 1 million jøder ble drept under denne okkupasjonen av Rom, av jødeland. Og en av dem var altså Paulus. En annen som også ble drept, det var Peter. Han er enda mer profilert her på Petersplassen. Den heter jo Petersplassen, og kirken er så Peterskirken. Den er bygd på apostelen Peter, og på det ordet som Jesus sa til Peter, at denne klippet skal jeg bygge min kirke, eller min menighet. Nå, i vår teologi, både i Luthers teologi og i moderne teologi utenom romerskirken, så mener man at det var ikke Peter som var den klippen som Jesus skulle bygge kirken på. Det var på seg selv, altså på sin korsfestelse, på sin forsoning, ved å dø på korset for folks synder. Og det vil du også kunne forstå når du er i kirken her. Den er bygd på Jesu offer, på forsoningen. Og det er også noe som går igjen i hele romerkirken. Dette med forsoning, oppgjøret, prøve å gjøre seg fri fra en skyld. Det er også helt sentralt i kristendommen. Det var ikke bare Paulus som ble drept av romerne, det var også Peter. Han ble kanskje sett opp ned under Neros tid. Og de har også funnet at under kirken her så er det en grav hvor de har disse martyrene. Og det var de første kristne, det ble altså drept i hopetall under forfølgelser av Rom. Og det er ikke langt unna her hvor du har Kolosseum, et sånt sted hvor folk får lyst til seg ved at de kristne ble kastet for løvene, drept og lemlestet. Nå var det kanskje ikke akkurat Kolosseum det var, men nærheten der. Og det er også en ting til ved Kolosseum, det er en sånn stor bue, Konstantins bue, hvor du ser bildet av romerne som kommer med denne lysestaken som de hadde erobret fra tempelet i Jerusalem. Og i år 70 etter Kristus, det var den første romersk-jødiske krig, og da vant jo romerne ved å knuse tempelet, drepe jøder i mengder, og så ta disse trofeene tilbake til Rom. Men altså, det er en faktum, og det ser du når du er i kirken her, at det var
jødene som vant. Jesus var jøde, Paulus var jøde, Peter var jøde, og alle apostlene var jøde. Og ser du opp på toppen av Peterskirken på taket, jeg har stått der og sett utover Rom, og det er gripende å stå der, for da ser du disse statuene av Jesus og disiplene, og alle disse var jøder. De står der og troner over både kirken og over Rom, og vil gjøre det for evig tid, om vi sier det sånn. Rom kalles jo den evige stad. Og ingen kunne tenke seg at det skulle gå på den måten når de møtte Jesus første gangen, og disiplene og Paulus. Den første møte mellom romere og jøder som er nevnt på en spesiell måte er jo møte mellom Jesus og Pilatus. Og hvis du har sett Jesus-filmen, Jesus fra Nazaret, av Zeffirelli. Zeffirelli var jo italiener selv, så vidt jeg forstår. Så ser du møter jo en Pilatus som er litt mer menneskelig kanskje enn han var, for han hadde drept så mange jøder. Han var sannsynligvis et fullstendig skrupelløst menneske, men Bibelen sier jo det at han ville ikke drepe Jesus fordi kona hadde sagt at han ikke skulle gjøre det. Men du ser denne konfrontasjonen mellom Jesus og Pilatus, hvor i den filmen da, hvor det kommer liksom frem hvem er det som er den sterke. Er det Jesus eller er det Pilatus? Pilatus skulle drepe Jesus, hadde makt fordi han hadde fått det fra keiseren. Men Jesus hadde makt fordi han hadde fått det fra Gud. Og det forstår du når du er her i Peterskirken. Ingen kunne tro det, at disse skulle seire, disse enkle jødene skulle seire over dette mektige romerske styret og riket.